Dette her var jeg altså da mer motstander før til å gjøre. Men jeg har nå funnet ut at det faktisk nødvendig. Den streia mot alt som var riktig på den tida. Det synes jeg var interessant. Jeg tror det viktig å være tydelig og være annerledes. Plus at jeg likte det, men jeg synes den var skikkelig pop-rock-stjerne på scenen, og det var unektelig noe helt spesiell. På norsk, med den energien, Lars som strålende, intens gitarrist og tekster og hele framtoningen. Vi startet opp, så var det sånn, jeg hadde disse sangene, jeg tenkte, tenk om jeg kunne spille, lage et band liksom, tenk om jeg kunne fått til det, og så fikk jeg til det liksom, og da tenk om jeg kunne finne et øvingslokale, så fikk vi tak i et øvingslokale. Og da var det liksom, tenk om jeg kunne få spilt en konsert for folk snart, så fikk vi til det, det har alltid vært sånn en ting av gangen. Og da endelig ble platekontrakt, og når det ble liksom den type suksessen som vi opplevde den første platen og reiste på Norges turné, så var jo vi allerede, da var vi på en måte konger på haugen. Er jeg på lufta ennå? Ja, da gjør jeg det. Nei, jeg gjør det. Av 80-årene som stod på starten mitt eget band, og da samlet jeg folk på min egen alder, og da startet jeg Raga Rockers. Raga Rockers oppfattet jeg vel strengt at bare som Mikael Krohns fortsettelse av punk-sida av kjøtt, i opposisjon til Helge Gaarders eksperimentelle påfunn. Jeg var veldig fan av Michael fra kjøtt-tida. Skal du dine? Det var flere bra folk der, men jeg synes Michael sine låter og hans energi, måten han preget bandet med sitt trommespill, gjorde meg interessert i han. Raga Rockers, må jeg ærlig innrømme, var en stor inspirasjonskilde på grunn av attituden og måten de leverte ting på. Personellt sett altså, er rock'n'roll på en måte uttrycksforumet for misfits da. Du kan tenke, hadde jeg vokst opp i kjernefamilie og følt meg sånn lykkelig og veldig, jeg var flink på skolen og god i sport og alle de tingene, så hadde jeg sikkert vært fornøyd med livet og bare sklidde og gått videre til det, men sånn var det nå en gang ikke meg da. Jeg falt utenfor systemet jævlig kjapt og liksom sånne ting da. Så da på en måte ble det en slags rock, en slags redningsplanke for meg, et sted hvor jeg kunne bygge opp min identitet og få meg et liv på mine egne premisser. Helt i begynnelsen av Raga så var jeg jævlig påvirket Iggy Pop da. Og da gjorde jeg jo mye med stunts nå, står jeg mer stort sett og synger og kanskje shaker litt da, men jeg gjør ikke så mye ut av meg. Men i gamle dager så gjorde jeg mer sånn stunt og ting, at jeg hoppet ut i salen og spruta øl på folk og gjorde sånne ting liksom. Jeg tror liksom kanskje at denne kanskje er nærmest i måten å synge på, kanskje sånn, det er kanskje Jim Morrison for eksempel da. Jeg synes han jævlig bra, jeg tenker ikke at nå skal jeg leke Jim Morrison liksom. Vår ideologi var på en måte å lage raga, at det var sånn dronemusikk, at det var litt monotont, at kraften skulle ligge i sounden og i følelsen i musikken, da, i stedet for å på en måte briljere på detaljene på toppen, da, med masse sånne flinkis-ting, så var det mer bare snakk om bare å holde det gruve gående og få en stemning på en måte. Noen folk tar av på det da, liksom de skal ikke mer til før de får orgasme, jeg vet ikke.
Jeg skjønner ikke det når jeg hører sånn lett, glad overflatsmusikk. Jeg føler bare at det helt teit, eller treffer meg ikke rett og slett. Altså, jeg må ha hardere lut for å føle at jeg lever, liksom. Så var egentlig bare sånn uttrykksbehov. Hør på kjedas rett her da. Men det mulig det spennende å bo I Trondheim nå, men det var ikke spennende. Det ikke på 70- eller 80-tallet, det vet jeg. Finns ikke piller mot mekket vann. Det finns noen folk I fete biler, men kul for alt. Persi I Iveland, sånn rom, gutterom som var som samlingspunkt oppe på Tiholt. Så hang jeg litt der sammen med dem. Spurte for dere om jeg ville prøve å synge. Syng? Jeg jo trommis, for faen. Så lånte jeg et sanganlegg av en fyr. Så prøvde jeg en gang. Så kunne ikke jeg snakke på tre dager. I rundt 77 så var det nærmest sånn. Tre byer I verden som var store punkbyer, det var London, New York og Trondheim. Nathan Sex Pistol spilte jo på sin eneste Norges turné I Trondheim, en legendarisk konsert, og punkmiljøet I Trondheim var mytisk og legendarisk, og DumDum Boys ble på en måte bandet som spratt ut av det her miljøet. Så vanskeligst de hette første gang I 78-79 på en av de aller første konsertene de hadde og ble grepet allerede da av først og fremst energien den gangen tror jeg og liksom det intensiteten I det de holdt på med. Norske band for min del så det vel egentlig DumDum Boys som har betydd mest. Kanskje særlig vanskelig for det var liksom det jeg hørte på når jeg vokste opp. Så var det liksom, det var DumDum Boys, som var liksom det ferdige produktet. Så var vanskelig, det rå, liksom det primitive, og Kjartan hadde nettopp begynt å lage bli genial, liksom. Og tarspillet hans jo stor inspirasjonskilde. Når det gjelder norske frontfigurer, så har jo DumDum Boys en av de beste gjennom tidene, da. Vi har en prepple, han var jo klin gæren. Når han liksom henger opp ned I lyseriggen, har det vel på Rockefeller, og synger metallic hvit, det sånn at han tenker, oh yeah.